Kommer seg forbi også. Har med seg høyrebekken sin. Velger å gå for skuddet. Julius Kjær blir lagt i bakken. Ballen i spill. Nytt innlegg på bakre. Header inn igjen. Julius Kjær. Når ikke frem på den. Eivind Dahl i duell her. Vinner også den innenfor 16. Får ikke vent seg. Legger heller tilbake. Eivind Dahl. Til Sivert Westerlund. Hardt inn til Eivind Dahl som får skutt. Lars Fure med venstrebeinet sitt. Innoverskrudd. Even Bydal prøver lykken. Fint i bakrom. Stian Solberg rekker ikke den. Nære. Tre gjennom Stian Solberg. Se frem der, Skau. På trygg ved bakke. Hva gjør Skau? Finner ikke Even Bydal. Så er det Lars Fure. Som er lagt inn. Nær å få pannebrasken på den. Even Bydal. Julius Skau. Blir lagt i bakken. Sivert Strangstad. Lagt i bakken igjen. Nokket fri. Blir Lars Fure denne gang igjen. Inn på bakre. Finner. Funnet noen Asker pannebrasker også. Ikke nok. Kommer Stian Solberg gjennom. Ut på venstre. Trekker seg til linja. Hardt inn på første. Skummel herflikk. Ingen offside. Larsen. Har med seg alternativer. Blir lagt i bakken. Ser han fordelen. Westerlund igjen. Rett på keeper. Holder på å glippe den. Som vender vekk. Finner Eivind Dahl. Skyter. Lars Fure. Finner Eivind Dahl. Innenfor 16. Upresist. Vanskelig å si om det var ment som skudd eller innlegg. Solberg skyter. Engård hadde drømmelegge. Og nok med tid der også. Uavgjort og seier i riktig rekkefølge også. En god trend. Strangstad til Julius Kjær. Blir lagt i bakken. Han får en fin touch. Tvinger frem en corner. Midten her. Det er en god redning. Pål Trygve Bakke. Fløholm. Finner Fure som skyter. Midt på keeper. Dahl på retur. Eivind Dahl til Grimstad. Innbytteren er igjennom. Benparade. Hindrer Asker å gå opp til 2-0. Eivind Dahl. Vinner den. Nok en benparade. Nok en gang Isegran. Prøver på nytt. Den får Julius Kjær som skyter. Der står det 2-0. Eivind Willumsen. Veldig uenig i det. Slår opp hit ut med armene. Her kommer Isegran igjen. Får lagt inn. Blir en corner. Det er Bjørn Mæland. Keeper med kontroll på den. Blir hindret. Kim André Madsen. Satt inn. Og den kjenner Roman Fasi. Får den midt i fleisen. Eivind Willumsen. Legger inn på bakre. Joachim Jansen klinker til. Forshaug. Pål Trygve Bakke på halvdelsjanse. Den går midt på. Roman Fasi. Får returen.